Velkommen til fredag. Klokka 09.04. Yes. Og frokosten på bordet. Det den, absolutt. Yes. Den bruker vi å ha det, tidligvis. Ja, to knakkebrød til deg med smørost, og to polarbrød til meg med syltetøy. Syltetøy? Ja, og en hel masse garn for å drive på med en sabeltannganser. Det driver du også på med. Men den skal du ikke gjette. Nei. Nei. Så det går egentlig ganske greit. Ja da. Det vi skal gjøre er å skynde oss og bryte oss frokost, for at vi har noe vi må fikse ombord i båten, og ja, så har vi mer som skal skje ombord i båten. Ja, sannsynligvis. Potensielt sett i hvert fall. Yes. Legg inn en klausul om hver vind før reform, yep, sånn som vi bruker her. Vi kan kappe den igjen ganske så straks. Klokka er blitt 10.07, og vi er kommet oss ned og på moloen. Yes. Yes, for det at vi har noe som en... Vi monterte det ekstra lysene på båten. Arbeidslys framme, arbeidslys bak. Og så at vi kunne ha en plass å parkere setoren når den ikke kommer. Tror du den? Nei, i hvert fall. Framme virker det bare godt. Bak derimot, så hadde vi en liten ups med en bryter som jeg hadde glemt av, stod der. Og så skulle jeg sette på plass et kabel. Jeg kan vise alt jeg vil komme ombord. Og der resulterte jeg at... noe var feil, så vi er nødt til å finne ut hva det er for noe. Og vi håper, bønner og ber om at det ikke er en ledning som ligger innom busser, for da må vi demontere alle båten. Uh-huh. Og det kunne vi ikke si at vi gadd. Men vi skal orientere oss litt ombord, og så tar vi og kakka på den igjen, da vi vet mer. Ja gud, sant, kom vi oss ikke ombord også. Og vi har fått i gang ved bastoen. Ja. Det har gjort. Skal vi se. Jeg skal bare sjekke her. Bla bla bla, Bråkbø missing. Ja da. Og Raftsundet driver på med deepening activity. Så de driver på å mudre ut og sprenge ut så det skal bli djupere i Raftsundet. Det er faktisk en veldig bra ting. Ja. Så, men ok, greit. Jeg gidder ikke med det. Skal vi se. Det var noe jeg skulle gjøre. Jo. Ja. Flagget. Det norske, ja, flagget som vi bruker oppe hver eneste gang vi skal på båttur. Så lenge vi husker det. Ja, det er, jeg har glemt det, men jeg har bestandig satt det på. Ja da. Det er i hvert fall på tide å få unna for vinterstid. Ja. Jeg legger det i setet her. Så det er ikke videre, ja. Ikke videre, og så skal jeg ta pats opp i køya senere. Den er grei. Skal vi se. Og mens jeg husker det, så kan jeg også påpeke at her er fortsatt tørt her. Ikke noe mer råten, og her har regnet, så han gammel Erik har vært løs i natt. Så da kan vi trygt si at det er tørt der, og da trenger ikke jeg den antiskliduken her mer. Nei. Neida. Den ene plassen jeg glemte å støvsuge når vi drev på støvsuget, var på den, for det lå så mye verktøy og sånn på. Ja. Se, den skulle vi ta og... fort gjort. Reste den litt grann. Kan jeg også si at det regnet ganske godt ennå som det er. Ja. Det er det gjerne. Fikk jeg noe regn? Nei. Ja, her er en liten flekk igjen som ikke løsner. Sånn. Ja, det var det. Også på det nye støvsuget gulvet og alt. Det blir vel verre, for vi er ferdige i dag. Vilje tipp. Ja. Således. Sånn. Da skal vi ta og vente på at det blir litt varmere, og skal vi klare oss? Ja. Og så skal vi begynne å finne feilen. Vi har løsnet på den bryteren som er her. Ja. Og den, altså, det blir lys igjen, altså, til å vise seg, ja, på kameraen. Og den er verska helt fint. Men det som skjedde, var at når vi borret, eller freset ut i hullene her, så ble det litt for langt ned, og så går den plastkanten på denne herren ganske godt opp. Og når jeg glemte, ja, denne herren har bestandig vært tung å få opp, så jeg brøt litt for mye, så brøt jeg sunn bryteren. Men nå har jeg begynt å bryte her, og så måtte jeg bare ta og sette et nytt skruvhull til den skruven der, litt lenger ned. Sånn at det er ikke noe problem lenger. Men et eller annet har skjedd da, for de verska helt fint frem til da. Ja. Så det er det vi må prøve å finne ut av nå. Ja. Er det det? For vi målte vel spenninga. Og når vi koblet den kjell sukkerpetten der bak, yep, så dette er fra 12 til 8,4 volt. Jep. Og jeg har prøvd å kjøre rett ifra batteriene og trekt opp hit. Ja. Nå verska alt bare godt. Yep. Så vi vet at feilen må ligge der en eller annen plass.
Ja, og vi har også prøvd uten sukkerbeten og kun rett på det lyset, så man bor og holder tek-sjua igjen i veggen. Nei, her, ja, ja, vi har prøvd en hel masse, men så... Nei, vi må bare forske litt videre på det. Men det der vi skal telle med nå. Og hvis vi veldig heldige, så kan vi bli ferdige såpass at vi får laget oss middag og sånt ombord. Kjem oss ut en liten tur. Ja, jeg bløs litt og regner litt. For min gjør jeg ikke så steket som vi kommer. Prøv å ta litt hensyn til å anne, så vi kjører riktig sånn skyvant. Som en landkrabbe deluxe. Neida, du er kommet, det er godt. Det er du. Men er det ikke noe båret? Det er litt vind på utsiden, men ikke noe nevneverdig. 10, 11, 12 sekundmeter, kanskje. Og den er melk. Både på yr og på carrot at den skal avta til klokka. Jeg kan ikke smelte på et bilde her nå, som jeg tok et screenshot i tur yr. Og der står det at danger is over klokka 15.00. Så det er stor fare nå. Men jeg fikk ikke opp noe varsel på avteksten, så det er virkelig ikke så farlig i det hele tatt. Men i hvert fall, vi skal mokre oss ihop her, og så kakke på igjen. Vi er så. Litt grann i tid har forløpt, og vi har fått opp varmen ombord. Ja da. Det har vi gjort. Og vi har fått en kabelkveil her. Ja da. Kan vi se, det vi har gjort nå er at... Denne kabelkveilen her går bare opp hit nå for feilsøkingsøye med. Ja. Og så har vi prøvd å fjerne bruteren her. Ja. Og så har jeg satt minusen inn på her. Jeg kan gjøre det i illustrasjonsøye med igjen. Og så mener jeg at det var det som var pluss. Ja, begge er pluss, men det ene går til skjønnen, og det andre går bare rett opp dit. Ja, pluss det står en bruter i meg. Jeg vet ikke om jeg må koble inn på dette. Skal vi se. Sånn. Så nå skal det være strøm der, og det er det, i den grad man kan kalle det for strøm. Man bor i en båt for at det er 8,1 volt. Ja, det skal det ikke være. Det skal være 12. 8,2. Og så tok vi da denne ledningen løs derifra, så gikk vi bak der, koblet rett på plusspolen, rett på minuspolen, og da er det arbeidslys. Arbeidslys, alt verska, ingenting feil. Så det vi vet nå, så... Fra dette punktet og opp og ut på nett, er det ikke noe feil. Vi vet da at feilen ligger en eller annen plass fra her. Og ned dit. Og ned dit, ja. Det er der vi er. Så det er der vi må begynne å rope med. Feilsåk. Japp. For jeg har også prøvd å måle spenningen rett på der. Jeg kan prøve å se om jeg får gjort det på kamera nå. Ikke for at jeg er så stekende som ikke vitsig. Jeg kan slå på litt mer lys. Så satte jeg denne karen inn på... minus, og så setter vi herren karen inn på pluss, og så vi har 12,9 volt. Men så snart jeg kjører belastning på det herren, så har vi ikke det. Så et eller annet er det som er galt her. Jeg skjønner ikke hva. Det er ikke heller. Jeg klarer ikke å forstå det her greien. For kabelskoene er det ingenting ved med. De har sjekket og sjekket og sjekket. Ja, det er ikke noe galt med koblingen der nede heller. Nei, vi har hatt under dørsken her og sjekket strømtilførselen opp dit. De er skruet til forsvarlig åt og alt mulig sånt. Så jeg må bare begynne å skru ned her. Så må vi bare begynne å trekke nye ledninger. Det er hva vi må gjøre for noe. Ja. Lag hele det, sånn hele det greien på nytt. Skal begynne med, selvsagt, å kleppe de herrene og bare krømpe de på nytt igjen, så fremst vi har nok. Jeg tror vi har nok sånne her. Ok, ja. Steike verre hva vatten vi har dregt inn med. Jeg tror vi må ta i golfstua og tork. Ja, du, det tror faktisk jeg også, for at hvis vi må anvendere den eller ut med bussa igjen, aha, så må vi ligge på golvet og rulle. Ja. Så, ok. Neida, men da har vi en plan. Jeg tror det. Da kakker vi på den igjen. Vi er så. Jep. Klokka er bidde 11.36, og jeg sitter og gjemmer for sola for det at både carrot og ur melker ikke om noe sol. Jo, faktisk, Carrot sa det litt senere på dagen, men ikke før klokka 12, så det er jo 25 minutter igjen, Carrot. Kan du slå hva? Nei. Nei vel. Jeg kan slå lyset på kamera. Ja. Uansett, jeg har koblet til her. Vi har et klepp som vi har klept vekk, for det ble alt for langt. Men vi har byttet alle disse. Anne er klart å velge noen som ikke passer, som er egentlig litt rart, for de er blå de også, så de skal passe. Men de var for små til å gå på der. Jeg vet ikke hvorfor. OK. Vi har sjekket og verifisert at alt verker nå med å ha en kabelgreien vår på.
Vi vet at det lys, vi vet at alt er sånt, og vi fant synderen. Det gjorde vi. Ja. Og synderen, før jeg nå kommer til den, så skal jeg ta og koble i her. Det er mulig, jeg er veldig mye i veien nå. En smule? Ja, jeg jobber med saken. Sånn? Ja, jeg drev på å koble, da liker jeg å ta strømmen av. Nei, kan vi se. Hva var problemet? Det var problemet. Det 5 ampere sikring som jeg satt i. Og den ser helt 100% intakt ut. Her ingenting som indikerer at den feil. Og jeg har byttet sikring. Når det skjedde her med denne hegeren, så sikringen røk. Og så tok jeg selvfølgelig naturlig nok og byttet sikring. Og sikringen vi byttet med var her, som Anne var og kjøpt på byggeren. Du sa at alle sånne var like, og det var krutende skott til 150 kroner for en boks. Jo. Ja. Men her ser jeg at her er litt annen type ja. Sikring, eller litt annen farge som vi ser på den spesielt. Ja. For at vi hadde et par bokser med bladsikringer. Ja, så det som antagelig skjedde er at vi har hevet en defekt sikring oppi her, og så er tatt den defekte sikringen. Oddsen for deg. Det går oss tilfelle. Veldig, veldig bra skal jeg fortelle det. Så, det jeg skal ta her nå er å rødde opp litt her. Få teipet på her, for jeg må bruke sånne som ikke har denne typen deksel på. Jeg skal teipe her, bare for å vite at det ikke blir noen kortslutning. Og så kapper vi på den igjen ute på dekk, og så ser vi at det blir lys. Ja. Par minutter og litt opprødding senere, så har jeg kommet meg ut på dekk. Nå er lysene svart, og hvis han gjør en sjokk på den magiske lille bryteren inni der. Ta-ta! Der er lys. Ennå. Nå da. Nå ser vi på. Av. Flott! Stekeværre. Push. Og der var det kaldt. Ja, det er rart med det, spesielt når du skal fyre opp den 45 grader inni. Det er 18,3 inni. Ja, for vi har hatt døra åpen nå. Men tro meg, her er hvor varmt. Ja. I hvert fall. Jeg skal ta sett meg ned og ta en telefonsamtale til Thailand, og så skal jeg se om at det er noe eksperthjelp å få derifra, for at jeg gir opp. Hva er oddsen for at jeg tar og helsikest digipost drit? For at alle skal ha en digital postkasse, så hva er vitsen? Så kan du logge deg inn på en sånn statlig plass der du skal ha tilgang til legegreier, hva er en i svarte det? Hva er digital på? Hva er den egentlig gjør? Det er posten sin digitale postkasse der man får henkemelding og... Herre mann! Digitale brev fra eksempelvis Husbanken når... Styringsrenta forandret, ja. Takk, vi trenger det ikke. Vi vet at den går opp til satt under etter 45%. Hva er den ferdig å forandre med det? Den har faktisk ikke gått opp så mye i det siste. Ja, det var jævlig tid. I hvert fall, vi er mer eller mindre ferdige å rødde opp. Bare så... få vekk det siste på benken der, og så... Hiver kaffen på kok og kommer oss på fjorden? Ja, tror jeg. Mer eller mindre. Ja, ok. Vi kakker på den, ja. Kaffen er kommet seg på koking. Yes. Den er det. Men da så temperaturen virkelig skutt i været. Er det inne? Jaha. Jo da. Og øl litt mer i damp. Jeg har satt opp litt mer på luftventilen her, og takluka. Så... Det er nummeret før det koker nå, men du prater noe om lunsj. Ja. For det at lunsj, ja. skulle vi sikkert ha kjøpt en mer. Sannsynligvis. Men gjorde vi det? Ja. Nei. Har vi saks? Trenger vi saks det der? Tror ikke det, men jeg tror kaffen kanskje er ferdig å boble nå. Nei, ja, det må nå bare være. Nei, men hvis den får så boble når han begynner å boble, så bobler han over. Ja, men det vet jeg, men... Ja, ok. Han kok. Aha. Feil vei. jeg bruker også å ha den over på andre siden, så den er ikke veien. Ja. Skal vi se, for nå kommer det viktigste av det hele. Ja. Flott under den. Ja, jeg bruker bare å sette den kjelen i vasken når jeg skal i. Ja, det bruker jeg også. Det var bare den svar litt i veien. Ja. Hvorfor bruker vi ikke gassen ombord her? Nei, for at den er kokt raskere opp. Jep. Det er nettopp det den gjør. Skal vi se, men nå er det da til det viktigste. 8,5 skje kaffe. 8 skje og litt for smaken til selv. Ja, jeg vet det. Og den siste skjea der, og den lille her, det er for smaken til selv. Og... Litt i kaffekokeren. ja, man må jo verifisere kvaliteten på kaffen. Ja. Og kaffen vi drekker ombord er Evergood. Er det? Ja, som er litt dyrere for smaken til selv, men fremdeles billigere enn Friele. ja, det er helt sikkert derfor den er dyrere.
Ja, men det står på pakken litt dyrere for å smake enn seg selv. Ja, du, det tviler jeg ikke på i det hele tatt. Ja. Skal vi se. Men da skal jeg fortsette med det her, så jeg ikke trenger saks til. Ja. Og så skal vi et lunsj. Yes. Og så skal vi fylle vatten. Ja. Så vi kakker på den igjen, en eller annen plass ute i her. Hvor den måtte være igjen. Ja. Ja. Klokka er blitt 14.00. Vi kommer oss tilbake i havnet. Jo da, vi var borte med gjestebrygga og fylt vatten på ferskvannssystemet. Så nå er vi 100% her. Så gikk det av en alarm. Og som vi ser, så kokte det over her. Motoren er for varm. Vi kom oss, jeg vet ikke, en 3 minutter utenfor moloen. Kanskje. 2-3 minutter. Og så fikk vi inn på det frekke vattnet vårt. Yes, den varselampa som er øverst der, som er en rar blanding av tysk, norsk og engelsk, plusser det å gå av. Da var det bare skjønt å legge om kursen. Heldigvis var vi, kommet oss dit da, så jeg måtte bare, det her blåser han. Her er nesten ikke vind, men den båten her rek. Jeg er livsikker på at vi rak med dobbelt halvstid, og da vinden klarte å dytte oss. I hvert fall, vi er kommet oss trygt tilbake i brygget hos oss her. Og vi er litt rundt i beit. Altså, vi har leid brygget i 30 sekunder, så jeg har grabbet kameraet for at Anne festet tampen bak og en tann fremme. Og så stopper vi motoren. Jeg festet alle tampene fremme. Ja, nå er alle festet, men før du har festet den ene første, så har jeg allerede fått opp motorluka. Så det som kan være her, eller som muligens potensielt sett er her, er impelleren igjen. Impelleren eller at det er tatt i. Tatt i innløpet? Ja. Ja, jeg skal ta her og sjekke og gå over og alt sånt. Nå... Jeg skal komme inn. Ja, det kan jeg. Jeg kan dreke døra litt, grann, så det ikke så regner så mye inn i den her. Akkurat nå var det litt grann, mer opphold. Men fy flate været, hva vi plages for å legge til gjestebrygget. Han blåste selvfølgelig opp litt grann, da. Noen har aldri gjort det den før i dårlig vær. Nei, og jeg burde jo tenke på ta fram tampen først, men jeg glemte liksom å si det. Men så vi rak ut med fram tampen, så jeg tror det var en 3-4 ganger vi måtte i en sirkel her og prøve. Mm-hmm. Men du fikk det jo til. Ja, til slutt. Det er en lærekurve. Ja, altså selvfølgelig bare sånn der, for jeg er helt sikker på at han plager, så det floker på tråden. Så hadde du? Knutet på tråden. Ja, det hadde du nok. På fortøyningstau. I hvert fall, vi skal få situasjonen mer avklart, og så kommer vi ganske så straks tilbake med hva det er som kan være feilen her. Klokka er blitt 14.38, ja. Og vi har fått løsa på noen mutterer her, og selvfølgelig var det en skive som bare nått. Og oddsen at den er magnetisk, lik null. Men frakt ikke, for vi har en sånn grabber-tenk på den her også. Sånn grab-grab. Oddsen at vi får den fast med det. Det er null av var. Ja, helt sikkert. Der, på. Men jeg hadde jo lyst på. Men herren har vært veldig uunnværlig. Ja. Biltema. Ja. Tror du det? Faktisk. Her ble det også temperert. Ja, her ble det faktisk ganske så temperert. Hvor i svarte? Selv jeg synes det er temperert. Ja, det er egentlig ikke verst. Hvor gjorde han den der? Der ligner han helst ikke bolten. Ja, det var ikke jeg som gjorde det. Hvor er jeg? Jeg vet det. Jeg sa jo med. Det jeg har gjort er at jeg har løsset på dynamoen. Ja. For jeg synes sveftreima, eller multireima ombord i båta da. Den svarte ned mellom der. Jeg synes hun var litt slak, så jeg tenkte jeg skulle kakke litt mer. Men jeg skulle også skjenke gjengene på denne bolten, for jeg synes det var etter han hadde knepp i han her sist. Vi er helt på å mokle med dette, men nå ser den ut som han er OK, i hvert fall etter dit. Så klarer jeg ikke med nevnene, men jeg vil tippe at han er helt sikkert OK. I hvert fall, og vi har sett landstrømmen og alt på igjen, det blir ikke tur ut i dag. Nei. Naturlig nok, for det at impelleren og alt mulig sånt. Ja. Skal vi se. Jeg husker vi har kjøpt Odom, Nei. Impeller av deg? Ja. Nei, vi gjorde nok ikke det. Men vi har esket til han her. Ja. Den tror jeg stod en Spyflow, men det er SPX Flow. Johnson Pump. Original impeller 09-1028BT-1. Jeg har skrevet den her. Reliability on board. Pestbreak! For det er at jeg rimelig sikker på at det er impelleren som er gående igjen. Og om han ikke var gående, eller om ikke det var det som var rotet alt ondt i dag, så er han i hvert fall gående nå. Uh-huh. Det er svarten så sikkert. For jeg
Valgene jeg hadde da vi kom ut av skjærskjær, jeg var akkurat kommet forbi kjæringa. Forbi kjæringa, og kjæringa sånn cirka der. Så plutselig så begynner jeg å pipe. Ja, men det er en helsikkes lyd. Ah, det er det frekke vatnet vårt. Valgene jeg hadde da var mer eller mindre snu og gå i hand. Fordi at jeg kunne ha lagt oss på rek der, men vi har kommet til å rekt steika nest kjapt på land i Næss. Det har vi gjort. Japp, det har vi gjort. Jeg prøvde å tenke på en eller annen, og nå har jeg tid til å tenke litt. Nei, det er ikke det. Så jeg måtte bare, og jeg kunne... Tanken min var å gå litt lenger innpå, jeg bør slippe anker. Men vi sparer, har vi ikke sparet noe tid på det. Jeg var veldig rask å komme inn i båsen her. Ja. Så, men i hvert fall, herre mann, jeg greier det. Jeg må gjøre nå. Jeg setter denne karen på der. Og igjen, den helsikes Mitsubishi Sub-driten her. Skal du ha bytt den multirema, så må du av med slanga og drit for å... Jeg blir så klar. Og så er den i veien, så jeg får egentlig ikke... Egentlig skulle jeg ha en sånn venkel på, men jeg må banke sånn, og så må jeg holde med neven, og... Dette er egentlig mer eller mindre... Tafatt. Tafatt prosjekt og litt til. Så, men jeg synes som sagt, hun var ødelig til denne slag. Og det hun var, og jeg synes også hun var begynt å bli svart. Ja. Jeg så, her er for mye slag. Ja. Da hadde jeg hjulpet nappet på å ta løs den bolten der. Nei da, det gjorde nok helt sikkert heller ikke. Men det står en bolt heller som holder. Ja. Men i hvert fall. Neida, vi skal knote litt mer med det her, og så... Kakker vi på den igjen. Jeg har da stengt hovedinntaket til kjølinga til motoren, og så har jeg tatt ut vannfiltret. Ser sånn ut. Et tilhørende lokk. Veldig, veldig viktig å huske på å sette på. Ja, for hvis ikke, så er den vannet opp der. Ja, det gjør nok det. Så, men jeg har skjøllet deg i ferskvatten, koset litt med deg, pratet med deg, pusset deg rent og fint. Samme jeg har gjort med lokket, jeg har gjort det samme med den lille boksen nedi der. Vi har strammet multireima, vi har hatt døra stående åpen her, for det her er 600 000 grader i den båten nå. Jeg husker vi kom frem til det her, så at det noensinne ikke er tilstrekkelig med Webastoen og Ardiken. Åpen motorluka, så er det sauna inne her. Skal vi se nå om jeg får det her på plass på kamera? Det hadde vært veldig kjekt. Ja, det hadde det. Har du lyset på? Ja, det er enda noe lys. Skal vi se, jeg skal bare se hvor den er, ok, så den... Jeg ser en plass jeg har glemt. Og tørk? Ja, så var det så mye saltvatten der. Sånn skal det jo ikke være. Ja. Ja, det skal det. Nei, det akkurat der skal det da, skal vi se. Ja, du mener det. Skal vi ikke jo her om jeg får den på plass? Ja, det ble et øyeblikk med knedet der. Ja, altså det er ikke så himmelig snøy å filme det uansett. Men jeg måtte jo drive på denne vloggingen. Ja. Men jeg vil jo... Det her er han... Vi skal kjøpe et nytt. Ja. Det er en plastikk... Skiten. Jep. Det har ikke vi lyst til å ha. Nei. For det er at det er noe skit. Ja, det er det. For jeg vil jo ha litt pakning rundt her, for at vattnet skal komme opp gjennom her, der fingeren er på innsiden nå. Og så skal det fare ut gjennom her, og så skal det syges ned og inn i motoren. Men når det ikke er pakning her, så får det jo like stekende slett bare... Partikler. Partikler? Ja, det var noe annet, jeg mener. Men det skal være ganske tett ned der, da. Ja, det her er alt annet enn tett. Det er det. Men... Nei, jeg vet ikke. Jeg er ikke sikkert noe saga bot, så... Nei, jeg vet at dette er noe annet, men... jeg må med ryggen til her, og jeg skal ta sett på plass her, og så... feilsøker vi videre. Vi kan gå på den igjen. Så sånn går nå dagen. Ja. Nei, det gjør vel det. Men... hva det var forrige klipp, det har nesten ikke forløpt noen tid, men vi har hatt mye å tenke på. Ja. Jeg har fått sett på plass filtret der, har sjekket at reim og alt mulig sånt var strammet. Alt er sånn som det skal være, og jeg finner ikke noe feil versken her eller der, så det som mest sannsynligvis har skjedd er nok impelleren som bare rett og slett har tatt kvelden. Ja, den nye impelleren som ble byttet i vår. Jeg prøver å tenke på hvor mange timer han er gått, men vi har vel kanskje det skrevet opp, faktisk. Ja, det skal stå i boka, timetallet, tror jeg. I den boka, eller den boka? Den boka. Skal vi sjekke det nå? Skal vi sjekke det nå, om vi har volur og loggført? Vi bør. Nappe. Nei, helt sikkert ikke. Skal vi se... 7.5.24.
tørst. Han blåste den opp her. Ja, han blåste den opp. Hva er det bildet? Husker vi det bildet som klokka 15.00, danger is over. Og etter nå klokka 15 så hadde det blåst mye mer enn det det gjorde tidligere i dag. Mm-hmm. Skal vi se, bunker og diesel ved Bosto, noen som har drivstofftank, bytta multireim, fjerde i niene, ok. Bytta olje, femte i niene, 18. i fjerde, ordnet radar. 20. fjernet gammel, bla bla bla. Fjernet gammel? OP, det må være GPS du har prøvd å skrive. Ja. Og gammel VHF-kammel, ok, ja. Skal vi se, 21. fjerde fjernet gamle ledninger. 22. fjerde. Hydraulikkpumpe. Og herremann, ja, det husker jeg. 23. fjerde. Plages med å få koblet til ny hydraulikkpumpe. Ja, det kan du skrive under på. Skal vi se, 24. trekt opp strøm. Bla bla bla. Men vent litt. Vi må jo ha skrevet at... Nei, jeg finner ikke noe. Jeg skal sette meg godt til rette. Jeg har en sånn grei stilling å sette her. Skal jeg sette meg ned? Skal jeg surke for meg selv og så kake på den igjen? Yes. Yes. Klokka er bidd 18.08. Jeg kan bevege meg den tradisjonsrike turen for at vi er ferdig ombord i båten. Ja, for nu. Ja, til i morgen eller noe sånt. Aha. Ja, sannsynligvis. For her står nemlig en du med ryggen til å gjøre noe i smug. Jeg står og skjer løk. Ja, nå ser jeg det. Og steg kjøttet og stresset. Vi er litt sent ute. Ja, jo, men vi har jo et middag senere, så du trenger å stresse deg helt med deg. Og hva vi skal et til middag? Ja, det er det store spørsmålet. Vi skal ha baguettpizza. Ah, men det er jo god knall, ja. Ja, da, det er relativt rask for lettvinn til å lage. Ja, det er det. Sånn er vel i hvert fall. Ja. Ok, hvor lang tid har du på med til vi ses med middagsbordet? Husker jeg ikke, en god halvtime. Ja, ok. Da kakker vi på den igjen der borte. Vi er så. Klokka er bidd 18.46. Ja. Maten er kommet seg på... Njep. Maten er kommet seg på bordet. Det er det. Papiret er kommet seg på plass. Hva? Papiret er kommet seg på plass. Katta er kommet seg på armlene. Ja, hva tid er han ikke på armlene? Men jeg har tatt av de her. Det er en mest sannsynlig en temperatursensor som står på kjølvannsystemet. Jeg klarer ikke å huske om at jeg nevnte at den bor i båten, men mulig vi prater om det. Men den, sånn som jeg oppfatter verden, så skal denne stå og være en sensor på at alt av temperaturer på vannet som renner gjennom motoren er ok, og i dette tilfellet renner ut av motoren, for den står på eksosen. Så hvis temperaturen blir for høy, så begynner denne å pipe, eller den gjør en beskjed om at den skal pipe. Og så er det en tidlig indikasjon på at noe er feil. Ja. Neste indikasjon er på ferskvannssystemet. Åh, hjelpes med ferskvann er også for varmt nå. Skjønner ikke å stoppe. Ja. Ja. Og så datt vi ørlet til grann ut. Men det kan være akkurat samme sort. Det vi skal gjøre nå er rett og slett sette oss ned og surke. Sånn at du bruker å gjøre hver eneste gang vi skal ut. Da setter han seg ned og så bare surmuler han. Nope. Spesielt hvis vi nevner ordet B-O-T. Nope. Vi skal ha noen god bit av. Ja. I hvert fall, hvis vi skal sette oss ned og skal se på Speed 2. Nope. Som er mer eller mindre var en ganske stor flopp etter som jeg husker. Og så skal ikke vi gjøre noe mer i dag, før at klokka, vi skal komme oss i seng, kommer vi se om vi kommer som bor i båten, så vi får finne ut hva som feiler ting. For det har jeg mest tanke om at det er impeller. Ja. På nytt igjen. Men i hvert fall, vi finner ikke ut av det før. Jeg vet det skal være slutt. Vi finner ikke ut av det før i morgen. Du har sann i stedet for å ratata. Ja. Ok, nå er det så langt ned. Nå kan du få lov til, hvis du klarer å få tak i det. Nei, du kan ikke bare slekke oppi der. De rare katt. Sånn. Mens han knasker på deg, skal vi knaske der, se litt i TV, og så kakker vi på han igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.